Vi syklet I cirka 3 mil, og vi har opplevd ganske variert terreng. Nå som vi kom oss av hovedveien I lavlandet og begynte å gå innover I terrenget her, så har vi opplevd kjempeflotte små veier og idylliske små steder. Det rett og slett koselig. Bakken her rundt 60% stigning, ikke alt for lange, veldig brede veier. Med stor veiskulder som man kan bruke I tillegg. Her passer det fint å sykle flere I bredden og I både større og mindre grupper. Akkurat nå så vi da på en rundtur som går an å bygge videre slik at dette her ypperlig område for trening for aldersbestemte lag.